hodesangen, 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 hodesangen. Veldig mange dager har vi jobba hardt. Vi har laget plakater, og vi har fått fart. Vi har slett oss ut, bare spør han Knut. Nå er det finale, og nå kan du få se. Oh yeah! Hodesangen, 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 hodesangen. Oh yeah! Hodesangen, det er hodesangen, hodesangen, hodesangen. Vi sender penger våre, vi setter Bangladesh, så alle blir der nede, slipp å ha det stress. Du syns vi du kan bidra, så kom og kjøp hos oss. Du støtter et komfortmål til jenter som må slåss. Og vi har fått bært, og vi har fått bært, og vi har fått bært, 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 og vi har fått bært, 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 og vi har fått bært, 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 og vi har fått bært, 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 hodesangen, hodesangen, vi er alle sammen. Hodesangen, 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 hodesangen. Yeah.